I denne videoen skal jeg vise de ulike funksjonene som ligger i Mentimeter, hvordan du oppretter presentasjon, og hvordan du kan sette i gang med den presentasjonen. Så nå er jeg inne på Mentimeter-nettsiden, jeg har logget inn, og da har jeg muligheten på den blå knappen her på venstre hånd, hvor det står ny presentasjon. Jeg velger å trykke ny presentasjon. Da kan jeg velge ut fra forskjellige maler, men nå skal jeg bare lage en helt blank en, for nå tenker jeg det er noe jeg skal ha en presentasjon nå, så da trykker jeg blank. Da får jeg en tom, og da, det første som jeg gjør da er å legge til et lysbilde som heter slide da, i Mentimeter. Så skal jeg legge til lysbildet, og da har vi tre hovedtyper i lysbilder. Det ene er question types, altså spørsmål du ønsker å stille publikum. Det er de som er på toppen der oppe til venstre. Hvis du ønsker å stille for eksempel at du skal skrive inn noen ord, så kan du lage en ordsky. Eller åpne spørsmål, hvor du får åpne svar. Så det er liksom en hovedkategorien. Den andre som jeg vanligst bruker er jo det som heter innholdslysbilder. Sånn som heading, paragraph og så videre. Så da velger jeg bare en heading, for dette er forsida. Så da velger jeg heading, og da får jeg opp sida på venstre hånd. I de ulike lysbildene. Så får jeg opp selve lysbildet i midten. Så får jeg opp redigeringen av lysbildet på høyre hånd. Så du kan ikke trykke direkte inn på den i midten, sånn som i PowerPoint, så har ikke du mulighet til å redigere direkte her. Du må redigere på høyre side. Så hvis jeg ønsker å skrive en ny overskrift her, så velger jeg heading, skriver jeg test lysbildet. Da blir det oppdatert automatisk inn på det lysbildet ditt. Subheading vil jo da være tekst under. Så du får rett og slett det opp der. Du kan også velge å legge inn bilder. Så hvis jeg ønsker å ha et bilde i bakgrunnen, så kan jeg dra et bilde jeg har, som jeg har på PC-en, over i den ruta. Så blir det lagt til et bilde inne på dette lysbildet. Det man også kan gjøre, det er å ha design helt på høyre hånd. Så du trykker design, så får du flere muligheter til å redigere denne siden, hvor du ønsker at teksten, hvor stor teksten skal være, hvor bildet skal være, og så videre. Akkurat nå så likte jeg den veldig fint, så da velger jeg den. Du kan velge hvordan teksten skal stå, hvordan plassering på siden, størrelse på teksten, større, mindre, og så videre, og litt om farger. Går jeg tilbake til content her, så er det jo mer innholdet på lysbildet. Nå er jeg ferdig med forsida mi, så da velger jeg å trykke New Slide oppe til venstre, den blå knappen, og får da de samme mulighetene. Så du kan legge til YouTube-videoer, du kan legge til stor tekst, bare et stort budskap, så kan du legge til det. Hvis du ønsker bare å ha store tall, instruksjoner, hvis du vil at de skal gå et sted, for eksempel, hvis det er en quote til noen, så er det veldig mange forskjeller du kan legge inn. Hvis du skal legge til et spørsmål, så fungerer det ganske likt sånn som du gjør med innhold. Du får opp en innholdet på lysbildet ditt. Du må gå på høyre side, stille spørsmålet. Hvordan bruker du Mentimeter? Når da dine deltaker da går inn på denne siden, eller går inn på denne lenka som står på toppen, menti.com, og skriver inn koden, så får de opp det spørsmålet, og så får de muligheten til å skrive inn et svar. Og når det kommer svar inn, så vil de komme inn på den siden, så er det synlig for alle. Så det er sånn Mentimeter fungerer. Du legger til slides, og som du vil, tekst og ordskyer og spørsmål og så videre. Hvis du ønsker å bytte rekkefølge, så tar du tak og drar på det lysbildet du ønsker å flytte. Så her er det litt sånn ganske god og enkel måte å redigere disse siden. Dette var en kort introduksjon til hvordan du bruker Mentimeter. Det viktigste er selvfølgelig at du prøver selv og utforsker litt selv. Men det er et veldig godt presentasjonsverktøy.